I og med at vi har Lars Petter som bor i bolig, så i begynnelsen da, så var vi så redde for at han skulle bli sittende alene i leiligheten sin. Kanskje personalet ble kjempesjuk, kanskje han ble kjempesjuk. Altså, vi visste jo ikke hva som kom til å skje. Dette var så nytt. Så derfor valgte vi å ta han hjem og ha han her i land med oss i 3 måneder. Fordi at vi ville ha kontroll. Han har spett det koset seg, fritt for jobb. Arbeidssenteret hans ble stengt, og klubben ble stengt. Treningen ble stengt. Alt ble stengt. Så, men vi var nå her i vår seie lille boble. Ja. Vi foreldrene gikk jo på arbeid da. Men ellers han var bare her hjemme. Ja. Ikke på besøk, ikke på butikk. Han har hatt det bra. Og det sier han også. Ja. Vi er veldig sammensveisa. Vi er veldig... han er veldig knyttet til oss og omvendt. Selv om han trives veldig godt der, så ringer han sikkert 5-6 ganger for dag og sier at han er veldig glad i oss. Det blir litt sånn han, typisk Down-syndrom, men han er faktisk sånn. Ja. Og denne godheten, det er så godt å ha han i huset, for at ja, for vi er glad i han. Og vi har hunden her som er så glad når han er her. Og vi er veldig heldige. Vi er det. Altså på grunn av situasjonen i familien, der jeg er på turnus, og der han har en lillebror som bor hjemme, så kunne vi ta han hjem. Og følt på den tryggheten å ha familien samlet her, mens ting rast ut i verden, så ga det en trygghet at han var her. Veldig mange har sagt til oss at de hadde gjort akkurat det samme, hvis de hadde muligheten. Mens andre da synes at, og det er jo sikkert de som tror at det er veldig slitsomt å ha en gutt med Down-syndrom. Eller som tenker at fett slit å ta han hjem så lenge. Men det er ikke det hele tatt. Ikke det hele tatt.